Hvordan føler du deg nå som du har kommet i mål? Jeg merker det i bena. Sliten etter 3 timer og 5 minutter slit. Så det ble litt kramper her og der, men ellers har det gått bra. Hvilke utfordringer hadde du under løpet? Ja, utfordringer? Egentlig ingen annen utfordringer enn at den skal komme seg over. Sykkelen fungerte. Bena fungerte ganske bra. Jeg hadde litt kramper da fra Kvarstad opp til Storåsen, men ellers var det veldig bra. Hvordan var tida di i forhold til tida i fjor? Forbedret tida med... I fjor sykkelet på 3.19, og i år var det 3.05. Det jo nesten lite tid. Stiller du eliten neste år? Nei, eliten sykkelet jeg på 2.43, så det 20 minutter, og... Dit det langt, så jeg kommer i hvert fall ikke til å stille der. Er du helt sikker på det? Det jeg helt sikker på. Tusen takk.